Tror du liker den, hvis jeg gjør sånn. Over de siste 4 årene eller noe, så har jeg laget en del sånne Barbie-installasjonsbokser. De får sette Barbie et nytt lys. Et litt hardere lys, et litt dobbeltreflekterende lys, fordi verden er ikke så rosa og perfekt som den er i Barbie-verden. Og siden den nye Barbie-filmen er ute nå, og folk har gått helt rosa crazy igjen, så tenkte jeg det er på tide å lage en ny Barbie-installasjonsboks som viser litt mer hvordan det egentlig er. Skal vi lage det sånn at det er han som sager alt og sånn, Levi? Så klipper du det, så det ser ut som han gjør alt. Så maler vi hendene mine grønne, så tar du det bort til green screen etterpå. Skal vi begynne? Enkel greie da, jeg pleier å ha et bakspeil som har fullspeil. Og så må man ha et forhørsspeil, typ sånn som det er på politistasjonen. De ser inn når du sitter i forhør, men du ser ikke ut. Og det egentlig funker er sånn at det er et plexiglasspeil, men den siden hvor det er lyses på, der ser du inn, men du ser ikke fra den lyse siden ut til det mørke. Så du må alltid få det til å bli lysere inn i Infinity-speilboksen enn det er ute i rommet da. Så det kan være bra å ha ganske mye lys, og så kan man eventuelt ha dimme, så hvis det er et mørkt rom, så kan man dimme det litt ned. Jeg liker å bruke 2 farger fra forskjellige sider, og blande farger og sånn, fordi da får du et varmt og et kaldt lys, eller et rødt og et blått lys og sånne ting, og da får du liksom syke refleksjoner som fremhever alle formene på det som er inni. Så lager jeg sånne egne små verdener. Jeg har gjort en med Adam og Eva, bare litt mer eksplisitt versjon enn det Bibelen viser. Så hvis du er hypp på å slippe å forklare barna dine om blomster og bier og sånn, så kan du bare kjøpe en av de pissesene her og henge opp hjemme i stua, så kan jeg ta meg den jobben. Så det er egentlig litt sånn enkle, kule, små pieces. Hvis du så videoen fra Trondheim, så har du kanskje sett noen av de. Jeg har laget mange andre enn det også. Barbien er jo stive, ikke sant? Sånn, hvis du ser på hun her da. Hun har jo ikke knær eller noe. Så det jeg har funnet ut at det er jo egentlig rullestol-Barbie, er jo de som har best ledd. Her for eksempel, det her er rullestol-Ken. Så han har jo sykt bra movements. Veldig special her, limited edition. Protese-Barbie, så den er jo jævlig rå. Og hun har de feite øringene også. Det her er jævlig bra også å få tak i. Det her er på en måte fake Barbie da. Simba Toys. Nei, jeg hadde mye flere Barbier enn jeg husker, ass. Nå tror jeg bare lager selve Infinity-boksen først, det er basic. Og så tror jeg lager et scenario inni der til slutt. Vanligvis så vil jeg lagre de på en måte litt vakkere, men litt på kanten, så at man litt lurer på hva som det skjer. Enten er det en slags liksom, komposisjon, eller er det liksom en seksuell stilling. Det liker jeg å kødde litt, ligge litt i mellomsjiktet der, så man lurer litt på hva man ser på. I dag så tror jeg skal gå for full trap house. Det er liksom noen som blir tatovert, og det skjer noe litt sånn sykt inni der. Det tror jeg blir tema. Trap house. Her og lys der. Jeg lurer på om jeg skulle putte noen pærer inni her, men det jeg dropper det. Jeg kjører bare LED-strips bak diffuser på hver side. Og jeg har vært kunstsamler, så jeg hadde i hvert fall sikret meg et par av de her, altså. Ellers hadde jeg ikke turt å stille opp i middag i kunstforeningen. Jeg har en av de første Barbie-boksene til NYX fra 2017 for... Wow, shit, er det en av de? Wow! Ja, det som er viktig for meg, vet du, Herman, det er at, fordi det her er litt funny, og det ser litt funny ut når man lager det og sånn, ikke sant? Men det er viktig for meg at folk skjønner at det her er ikke tull, ikke sant? Det her er viktig kunst. Ja. Jo, for mange kids er det sikkert sånn at den verden jeg skaper inni her, da, den ligner mer på hvordan de egentlig har det hjemme, enn det livet som Mattel fremstiller gjennom Barbie-figurene, liksom. Og alle far går på jobb i dress, og mor er hjemme og gjør yoga, sminker seg. Det er jo en ganske syk, perfekt, litt sånn dum verden som egentlig ikke eksisterer for noen, ikke sant? Men jeg tenker ikke direkte bare på filmen heller, for den har jeg ikke sett ennå, så det kan jeg ikke uttale meg om, men
hele universet til Mattel, hele Barbie-universet da. Det sånn, Barbie kjører kabriolet, Barbie. Det litt sånn, alt bare sånn happy. Kanskje de boksene her hjelper folk å se litt mer av det vakre i det litt stygge på en måte. Det her var elegant utført, ass. Hey! Felix bare, nei, Levi bare, det blir sent I kveld også. Han så at alt lå I biter, men nå ser du, Levi, nå begynner det å ta form her. Jeg savner Felix når han på sommerferie. Han skulle vært her og hjulpet meg å lage det scenarioet inni her, og han har mye mer erfaring enn meg også. Felix så drøy, ass. Da boksen sammen, ass. Det begynner å bli kveld, så nå stikker jeg inn, og så jobber jeg med scenario som skal være inni her inne. Så da skal jeg snart prøve det med lys for første gang også, det blir gøy. Noen ganger så lager jeg nesten bare som et skulpturelt motiv hvor ting bare ligger og flyter I space liksom. Og noen ganger kan jeg lage det som et rom. Her tenkte jeg kanskje lage det litt mer som et rom hvor de faktisk står på gulvet eller gjør noe I rommet da. De må ha litt tettelser, kanskje en tatovere en annen. Det må skje litt sånn drøye ting inni her da. Fest på natta I en trashy leilighet, et eller annet, så litt den viben der da. Protese-Barbie kunne vært jævlig bra nå. Fordi hun har kanskje tatt noe dårlig crack og måtte fjerne beinet, ikke sant? Kids don't do drugs. Det hadde vært jævlig fett hvis han lagde en backpiece på henne, tatoverte henne. De bare satt der nakne nede I hjørnet og tatoverte hverandre. Men da må jeg lage en liten tattoomaskin, men det klarer jeg lett. Sånn, ja. Nå. Hun har fått på solbriller, litt bustete hår. Så holder hun en sigg her, og så sitter hun bare inne I hjørnet her. Hun har sex med han mens hun livestreamer på OnlyFans. 2023. Bærum Trap House. Sigg done. Da det tattoo-gunner til han. Han begynner å bli rimelig klar for å tette. Så nå synes jeg det begynner å se grimy ut. Lim holder fort et halvt år eller et år eller sånn, så blir det varmt og kaldt, og så det litt sånn silikonaktig plast, og så plutselig detter ting fra hverandre. Så jeg må feste det med mekanisk, med skruer og med nåler og sånn. Da blir det mye bedre. Der. Boom! Hun har en liten gullring. Ok, da prøver vi med lys på første gang, ass. Jeg litt usikker på om de to skal være der, for her det jo et scenario. Jeg dropper de, og så kjører den. Bare der. OnlyFans-paret går ut, så blir det bare de tre her, og så heter pisen et dukkehjem. Den på noe gangstershit, den her, altså. Hvis noen kids ser den her, så tenker de sånn, ja, sånn kan man også bli. Og det også greit, hvis det det jeg har lyst til. Jeg vil bo I Trap House og tatovere. Det kan sikkert være bedre enn å jobbe I Telenor, for eksempel.